På trommer så har vi den aller flinkeste tromslageren I hele Norges land. Han heter Ivar Tormodsæter. Mr. DJ, han heter Pop, Sander eller Mantler som sønnen min kaller. Sammen jeg og han Paper Boys, men jeg Vinni og dere helt fucking fantastiske. Gi meg 1000 kroner, jeg må bare... Det noen som har fortalt meg at hvis du bare fyller en glass av halvveis opp. Hvis det så små doser, så det medisin. I'm just gonna take it easy. I don't do the
Så fint, så fint.